litt. Kom hit litt. Kan du si meg hvorfor det bare Bjørn Eidsvåg om å være programleder? De kunne jo bare ringt og spurt meg noe sånt som... Herborg, kunne du tenke deg å lede spelmannsutdelingen i år? Tross alt, jeg kan jo imitere Bjørn Eidsvåg, men han kan jo ikke imitere meg. Skal du høre imitasjonen min av han? Jeg tror. Nei, jeg tviler. Forresten, jeg tror. Nei, jeg vet ikke. Det er en privat sak. Som jeg har skrevet en låt om. Som jeg skal synge nå. Tror jeg. Nei, men jeg skal ikke si noe stygt om Bjørn. Han var min store helt da jeg var barn. I 1992. Ja, jeg pleide å leke at jeg var han. Jeg sto hjemme framfor spegel med en badminton-rekkert og hadde på meg lauskjegg og frakken til far og tennesko ut i papp. Men jeg slutta med det, da en fortalte meg at Bjørn Eidsvåg, han spiller jo ikke på badminton-rekkert. Det bare let sånn. Orsak. Ups.